Nå dere, så skal vi til Jesper. Og da han skulle velge seg en låt I kveld, så måtte det bli fra favorittfilmen hans, Back to the Future. Og I likhet med karakteren til Michael J. Fox, så reiser Jesper tilbake til tida da foreldrene hans var ungdommer, nemlig I 1985. Og nå får vi altså denne konkurransens kanskje største tenåringsidol I 80-tallets største tenåringsfilm. Hei, Jesper. Jeg må sende deg tilbake til 2014. Jeg fikk jo en telefon om at fredagskvelden var I fare, så jeg sprang ut så fort jeg kunne. Ja, kommer nå. Men på vei ut døra sprang jeg rett inn I armene på Bølla Biff og de kompisene hans. Hvor du har tenkt deg, lille drittunge? Biff tok meg fast I bollevesten, løftet meg opp. Men heldigvis så kom jeg på et triks. Se, idol på TV. Ta nå, gutta! Så dro jeg bort for å møte Doc, fordi han sa at han hadde noe interessant å vise meg, som kanskje kunne redde fredagskvelden. Hei, Doc! Hei, Jesper! Jeg har noe å vise deg. Nei, altså, da den lille oransje bilen kom ut, så ble jeg jo rimelig skuffet. Jeg hadde forventet noe mye kuder, da. At når den først lagde en tidsmaskin, så skulle den gjøre det med stil. Sett deg inn! Du må redde fredagskvelden! Jeg følte meg ikke trygg I det hele tatt, men det var tross alt en fredagskveld I fare, og noe måtte jeg gjøre for å prøve å redde den. Det her egentlig trygt? Ja, ja, ja! Jeg håper jo virkelig det, at jeg greier å komme tilbake til den riktige fredagskvelden, og redde kvelden med å synge Johnny B. Goode. Kjempebra. Det fett når du kommer ut med den gitaren, den drakten og Back to the Future. Jeg fikk, yes, barndomsminne kom tilbake. Det var skikkelig kult låtvalg. Det her gjennomførte du med glans, altså. Ja. Jesper, det som med deg at du et overskuddsprosjekt. Du oser energi, du gir oss energi. I motsetning til veldig mange andre her og nå,
som er slitne, så er du bare yes! Du har så mye å gå på, og dette var kjempekult. Tusen takk. Kjære Jesper. Vet du hva? Det er noe dere idrettsfolk bare sier, det er om å gjøre å være best når det gjelder. Min gode mann, nå knuste du til. Dette var helt bra. Jesper, dommerne er strålende fornøyd, og det med en låt som har blitt covret av veldig mange. Jeg har lest at AC/DC, Led Zeppelin, Elton John til og med, men jeg tror ikke det er noen turner som har covret Johnny B. Good før. Nei, jeg følte jeg trengte den turnboosten inne i opptreden, så tror jeg det ble 10 av 10. Imponerende. Du ser jo ut som du er i strålende form, men du fortalte meg i sted at du trener mye mindre enn det du pleier. Ja, jeg har jo det. Jeg har trent ganske mye mindre i det siste. Men ta det når idolet er ferdig. Ja, så svaret er sliten i hvert fall. Det var fin økte. Ja, det var en grei økte. Du, dommerne er kjempeimponert over både turning og synging to kvelder på rad. Har du, Jesper, vært blant de usikre? Mm. Er det litt sånn fandenivoldskhet, comeback kid, hvis det er noe å si det? Ja, jeg liker å være litt underdog. Og så er det litt spennende å være i bunntrea. Tror du det skjer i dag også? Det kan godt hende. Det har vært mange bra opptredninger i dag. Det har det, så alt kan skje. Men du vil videre? Selvfølgelig. Ja. Og hvis du vil hjelpe Jesper videre, så sender du 5-26-400. Eller så ringer du det telefonnummeret som står på skjermen akkurat nå. Jesper!